Så nei, jeg synes det helt ålreit, livet. Jeg ville jo hatt bobil for mange år siden, men jeg var alene om den meningen. Det er noe du kan si, hva sa jeg? Ja, akkurat. Turisterna begynte inte att Ålesund och mobilparkeringar, nya mobilparkeringar. Magnar, är det dagens första kaffe här? Nej, det är inte dagens första, men nej då, det är det inte. Dialekten är tillsatt att du kommer lite längre sydifrån. Var är du ifrån? Jag är från Bjørnefjorden kommune, Søfteland. Nej, men nu har dere havnet i Ålesund. Hvorfor gjorde dere det? Nej, vi var här uppe i fjor på den andra mobilparkeringen och så tänkte vi skulle testa den nya som öppnar nu i år här uppe på Stokka. Därför havnar vi här. Och Ålesund är ju en fin by och vi har varit här tidigare. Vi driver med bueskytting så vi var på Norgesmästerskap här på Vigra i 2018. Ja. Så vi har varit här förr så det är en grej by. Litt lengre inn til sentrum her da, enn på den andre, men det går. Ja, hva skal dere drive med her oppe da? Skal dere ut på Vigra og møte bueskytterne? Nei, ikke nå. Nei, nå skal vi bare slappe av. Kose oss. Ja, hvordan slapper dere av på mobilparkeringen da? Sitte her og drikke kaffe og gå på turer med han og ja, gå inn til sentrum og litt sånne ting. Så det er fint, og været er jo nydelig, så vi har ingenting å klage på. Hvilken vei dere kom når dere kom fra Sandefjord da? Hva sa du nå? Hvilken vei dere kom? Vi kjørte opp til Alvdal, først til Lillehammer, og så var vi på Alvdal. Vi hadde lyst til å gå på Aukrustmuseet. Og så har vi kjørt videre opp og var innom Røros, for det hadde vi litt lyst til. Vi har jo en kirke som er veldig kjent blant annet. Og så hadde vi litt, det var vi innom Kristiansund, men så hadde vi lyst til å opp til Ålesund. Og jeg tror det er første campingplassen vi er på, som vi ble tatt imot sånn med guider, eller med de vertene. Og de hadde veldig god kunnskap om historien i Ålesund. Kunne fortelle hva du skal besøke og ikke mye, ja, sånne ting. Og det er ofte kanskje noe man går glipp av når man reiser sånn som det vi gjør. Så all ære til Ålesund, det er første gang jeg har opplevd. Jeg forstår at det er høydepunktet så langt, men hva var høydepunktet før dere kom hit da? Jeg vet ikke hva det var. Kristiansund var fint. Kristiansund var veldig bra. Det var fint i Røros også. Da. Og over Atlanterhavsveina, det er jo perle. Ja, det er perle. Ja. Hvorfor er det bobil dere bruker når dere flytter på dere nå da? Det er bobil, ja. Hvorfor? Fordi at vi er nomader, vi kan ikke ligge rolig. Det er 2-3 dager så må vi le på vårs, og da må vi se noe nytt. Da kan ikke vi ligge på en camping med campingvogn og spikertelt, det går ikke. Hvor lang er årets ferie da? Pensionister vet du, så vi har ikke en år. Resten av livet. Så det er ikke sikkert du ser Sandefjord igjen nå da? Ja, vi må jo hjemme og vanne blomster da. Ja, det blir ikke noen Spania-tur i år? Nei, og ikke i fjor heller. Men jeg synes campinglivet har svart veldig til, ja, det er mye mer enn jeg trodde da. Så mine veninner, de ler av meg, for de sier at de trodde aldri jeg skulle bo i bobil. Hva skal jeg si nå da? Jeg har alltid syntes det har vært litt harrig, som vi sier i Sandefjord, å kjøre bobil. Så jeg har aldri brydd meg om det, men jeg må si, når vi var på tur i fjor, så lånte vi bilen til sønnen vår. Og jeg ble veldig overrasket, veldig mye hyggelige mennesker og veldig, ja, veldig ålreit. Så gikk vi til innkjøp av ny bil i fjor høst, og det har absolutt svart å få. Det er veldig ålreit. Du må bare lære bo deg til bilen og lære deg til å leve et liv på mindre kvadratmeter. Ja, hvordan har det vært å reise Norge på langsnora i bobil for aller første gang? Jo, i fjor var vi jo oppe i Tromsø da. Det var jo en veldig fin tur. Så nei, jeg synes det er helt ålreit i livet. Jeg ville jo hatt bobil for mange år siden, men jeg var alene om den meningen. Det er noe du kan si, hva sa jeg? Ja, akkurat. Neida, så det... Nei, vi trives oss. Ja, Marit, du har akkurat pakket vekk treningstøyet. Holder du kondisen i orden i sommerferien nå, altså? Ja, det må jeg jo gjøre. Jeg driver aktivt med løping, så trening må til. Hvor turen har gått den i dag, da?
Jeg jogget over på Hessa, det den heter? Ja, og så jogget jeg liksom til akvariet og rundt hele Splinningen. Nei. Slinningen? Slinningen, og så tilbake inn hit. Så det ble 15 kilometer totalt. Nei, nå havner jeg i Ålesund sammen med familien din, og har du vært her før? Nei, første gang. Hva forventninger hadde du da til Ålesund? Jeg har hørt veldig mye positivt om Ålesund, så jeg veldig spent på å gå inn til byen. Jeg har jo ikke vært der enda. Jeg kom i går kveld, så da var det bare å lage middag, og så i dag morgen så har jeg jo bare jogget, så nå skal vi egentlig inn til byen og titte litt, så får vi se om du svarer til forventningene. Ja. Så du på bobiltur med foreldrene dine. Hvordan det? Det fint det, for vi har gjort litt forskjellig. Mens de drar på sånn guidede turer og museer og sånn, så springer jeg og trener litt. Så det veldig kjekt det. Ja, målet for turen var Vega. Hvorfor det? Du, det må du nesten spørre min mor om. Ja. Har du noe med en tv-serie å gjøre? Nei, vi tenkte at Helgelandskysten, jeg har hørt så mye om den, og at det var fint å kjøre oppover der. Så det var liksom bare, vi tenkte Vega var kanskje et mål, Lofoten, alle drar jo til Lofoten, men vi tenkte at Vega var greit. Men det er spørsmålet om vi kommer dit da. Men vi har hørt så mye fint om hele Helgelandskysten, det er mange fine plasser oppover der, så vi ser hvor langt vi kommer. Ja, bobil skal være for alle. Janne, du har tatt med hele familien, 4 barn på tur i bobil. Fortell litt om hvordan den turen har gått så langt. Nei, det har gått veldig bra så langt. Det er jo veldig kjekt. Lager masse gode minner med familien på tur. Vi har jo opplevd mye. Vi har vært i Loen en tur. Og ja, ungene, de tok seg litt, sant? Ja. Så gikk jeg din av via forretta. Det var en utrolig kjekk tur. Så har vi, hva mer har vi gjort? Surfa. Surfa har vi prøvd i Hoddevik. Så det var veldig kjekt. Og ja, ellers så går det veldig fint. Det er veldig intimt i denne lille bilen. Da klarer vi. Ja, hvor dere kommer ifra da? Vi kommer ifra Fitja, eller Stord. Mm. Er dere like aktive hjemme som dere har vært nå på ferie også? Du peker på meg. Ja, men de er en aktiv guttegjeng og jentegjeng også, sånn sett. Det er mye sykling, og vi liker å gå til fjells. Og, ja, i hvert fall jeg, sant? Og guttene også liker å være med på tur. Hvor lenge har dere vært på veien nå, da? Nå har vi vært i, skal vi se, er det 9 dager? 9 dager på tur? Mm. Nei, 10. Nei, 11. Ok. 12. Ja. Dagene, det de går i sur når vi er på tur. Ja, hvordan helt ærlig, Nora, med hånda på hjertet, hvordan er det å være på tur med 4 barn? Med hånda på hjertet, jeg synes det er veldig kjekt. Det synes jeg. Jeg synes det er utrolig kjekt. Så, ja. Jeg kan kanskje spørre om deg ungene, og deg enig også. Hvordan er det å være på tur med hele familien nå da? Fint. Fint. Greier dere å la være krangler når dere er på bobiltur? Av det. Ja, av det. Hva har vært den beste opplevelsen hittil da? Jeg vet ikke. Kanskje surfa. Det var veldig gøy. Ja, jeg tror det var å ta den skyliften. Ja, skyliften. De fleste ser ut til å trives godt her på bobilparkeringen i Aspøyvågen. Men når du kommer med bobiler av denne størrelsen, så tror jeg du trives godt uansett hvor du måtte havne. Se her du! Ja. Det var ikke måte på heller. Ikke det? Nei. Nei, bare sånn. Nå skal vi kjøre til siden sånn, så får vi plass inni. Ha med karnapp. Hmm? Er det karnapp? Karnapp, ja. Sånn, nå ser du bilen for Kusma. Du, fortell meg litt, hvem er det på tur her? Det er min fru, og min datter og svigersønn og barnebarn. Ja, det er plass til rikelig flere å tenke. Her skal vi deg. Du, fortell meg litt om denne bilen her, da. Det er ikke Værmannsen sin bobil det her. Nei, jeg har jo hatt campingbil siden 1987, så jeg har hatt litt forskjellige biler. Så min datter bodde i stua i Statene en stund. Så vi de bilene her i USA da, så tenkte jeg, en dag skal jeg ha en sånn. Så kom det den dagen, så ble det en bil. Sånn, skal vi se. Takk. Ja, får dere litt oppmerksomhet når dere reiser rundt og parkerer denne bobilen her? Ja, det er vi. Det ser sånn ut.
Jeg kan si vanligvis da når dere kommer med bobilen. Nei, jeg har ikke snakket med dem, men de tar bilder og så fotograferer dem og filmer ut for her. Det er det. Det er jo litt mer enn en bobil det her ser ut som. Det er... Ja, det er guttedrømmen til mamma og pappa da, vet du. Ja, det. For når jeg var liten så bøgde pappa en campingbil i 87, så vi har jo vokst opp med det livet. Hvordan er det å reise på tur i dine bilen nå? Du, det er meget behagelig. Jeg sitter og leser og koser meg, og lykken blir påpasset. Og, så når vi har ut her, så er det jo plenty plass bakover, så slipper vi å sitte opp på hodet det kroner. Ja da, har vi det grannet hår, dobbelt kjøleskap, og så kan du få isbitmaskin. Og så her er det dusj med varmt vann og sånne ting. Og så hvis vi kommer rundt her nå, så er det bad med vannklosett da. Og her er dobbeltseng. Her har vi våre seg oppå nå, for vi ligger fremme i. Og så her er det oppvaskmaskin. Brukes ikke så ofte. Og så amerikanske biler er jo TV overalt. De brukes heller ikke så ofte, for det er så fint her i Ålesund. Vi orsker ikke å se på TV. Og sånn takveft. Ja, men hvem som er sjåføren da? Det er du som er sjåføren hele veien. Jeg er heldig utvalgt til sjåføren. Hvordan er det å håndtere dette monsteret her da? Hvor stort og langt er dette her? Det er jo forfeilig langt. 12 meter langt og 2,5 meter bredt, ja. Så det er jo bare å holde an øynene på smale vestlandsveier det, når det møter motgående trafikk. Ja, på campingplasser og mobilplasser. Ja, det går jo som regel fint, ja. Det gjør det. Så jeg har ikke møtt på noen store problemer inn i hvert fall. Ser du skapte litt oppmerksomhet når dere parkerte her nå? Er det mange folk som peker og oppmerksomhet når dere kommer rundt omkring? Ja, vi har blitt så vant til at vi har blitt affektert av det. Det er beskjeden med trønder av det. Ja, da vi må vi kjenne for av beskjeden.